Oi, drømmer jeg virker ikke forbannet. Jeg tar vannet da. Ja. Den som venter, den venter ikke for hjemme. Skal vi se? Ny dag, nye... Og se nå, det er spennende sjokk, altså. Lurer bak sykulven. Skal vi se her? Her er den. Nei, hva? Nå kjenner jeg... Åh, det er steik! Bergen er meget oppegående grei. Altså, mitt andre hjem, for å være jævlig presis, altså. Bergen. Altså, nå fauk jeg tilbake litt. Altså, jeg var jo marinejegere, vet du. I, ja, la oss si, på 80-tallet. Da var jeg på Håkonsvern. Vet du, når man hadde friperioder, da for inn til sentrum der med vinkler og skjerner, vet du. Kvinnfolk hadde også tyggisklyse på brusteinene der. Altså, du hadde ikke med et kvinnfolk hjemme, du hadde med deg hele honk. Nei, det var meg! Nei, Bergen, de har mye å være stolte av. Altså, ungene der, vet du, de går jo i rentlighet til de konfirmerte. Du, fra topp til tå, morgen og kveld. Og de har forskjellige snakker, men nå er det vår. Altså, jeg kjenner det, jeg blir, nå kjenner jeg blir litt forbannet. Når det gjør det brann. Det er da merkelig at de skal rote vekk et av tippeligans mest interessante lag. Ja da, der sitter de i styre sted og lager et helvetes leven hele tiden. Og det sier nabokjæringa, og det skal jeg være steit enige menn i, at jo flere kuker, jo mer er søv. Og slik er det bra med. Men hadde jeg fått tatt over skuten, så tenkte jeg. Og det sa jeg til deg nå, jeg stiller meg til disposisjon. Sparker en svenskjøp, jeg stiller på dagen. Nei, Bergen, du, ja, det er flott i Bergen. Hæ? Nydelig. Og så mye, det er så mye artige folk. Du har jo Lars Maular, ikke minst, han er rapere. Og så har du nå Kurten, hæ? Med rørleggersprekk i begge hender. Nei, det er en av toppen. Og hvis du da skal få kvelden fullent, altså. Jeg vet ikke hvor mange konserter jeg har med Egumei, altså han skamklippte voldsomt. Det er ikke få ganger jeg har satt i lokalet, og han til denne siste, mest kjente denne her... jeg sitter og ser... Nei, hvor er han igjen? Ut mot havet! Han er nydelig fin! Og da er ikke denne torre truse i benkeraden, hverken på han eller henne. Og skal du toppe en weekend i Bergen, ta en tur innom Dive i vattnet, Bergens svar på Rod Stewart, alt dette en kommentar, drikke en palle cola for dag, og leve litt. Nei, Bergen, meget opp til å gå.